Som distriktsrepresentant så ser jeg behovet for å omtale politikraften vi har rundt om i landet. Min oppfatning er at det de senere år har vært en betydelig avstand mellom Høyre i opposisjon og den sittende regjering om virkeligheten ute i politidistriktene. La meg kort få vise til flere spørsmål som er stilt justisminister Storberget. I dokument nr. 15487 2007-2008 og dokument 15504 2009-2010 spurte jeg statsråden om han ville bidra til at politi- og lensmannsetaten i Møre og Romsdal skulle få rammebetingelser til å ansette kvalifiserte fagfolk i vakante stillinger, og samtidig sørge for nødvendige investeringsressurser til å ruste opp bilparken og nedslitt utstyr. I dokument 15-1449 i 2008-2009 spurte jeg om statsråden ville se på tall fra Politidirektoratet som med klar tale viste at politidistriktene på Sunnmøre og i Nordmøre og Romsdal får mindre av den totale rammen enn landsgjennomsnittet. Bakgrunnen for spørsmålet var at fylket hadde 1,12 politimann per 1000 innbyggere, mot landssnittet som lå på 1,8 og Stortingets mål som er på 2 på 1000 innbyggere. I løpet av disse årene har det blitt bevilget mer penger til politiet. Til tross for det har Høyre fått flere bekymringsmeldinger om at utfordringene for politiet består og til dels vokser i vårt fylke. Svaret jeg fikk på mine spørsmål var ikke preg av at Stoltenberg-regjeringen har sett grunn til bekymring. Jeg er klar over at tragedien 22. juli kanskje vil bli et paradigmeskifte. Jeg ber innstendig om at det ikke blir en økning kun til PST og Oslo-distriktet. For i et leserinnlegg i Sunnmørsposten 16. juli så skriver lokallagsleder i Politiets Fellesforbund for Sunnmøre, Jan Magnar Sandvik, blant annet: Sunnmøre politidistrikt har fortsatt samme politibemanning i 2010 som i 2006. Han uttaler videre: viser ikke Jens og Knut handlekraft, vil 2012 bli en kopi av 2011-budsjettet. Sunnmøre vil med det oppleve nok et budsjettår der vi ikke får kompensert for lønns- og prisstigning med de konsekvenser dette vil få. Ser justisministeren og regjeringen at det er større grunn til bekymring for norsk politikraft enn det regjeringen tidligere har gitt uttrykk for, og tar Jens og Knut oppfordringen fra politiets tillitsvalgte på Sunnmøre om å vise nødvendig handlekraft også der? Takk.